Til venstre ser vi et langt enkeltskudd som skiller hjerten fra resten av gruppa. Hvis du høyre derimot, så brukes det hyppige kutt for å skape variasjon og øke shots, og for å få farten i handlingen. Den sakte overgangen i det neste bildet, som vi ser her til venstre, er med på å indikere tiden som går, og en økende følelsen av isolasjon. Hvis du høyre er det tydelig fokus på dialog over stillhet og ensemble acting over atmosfære. Til venstre ser vi det tekstet sakte frem mot skuret, men til synlig at en lite avstøk. Hvis du høyre derimot, i klassisk Hollywood-stil, så trekker de fremover i full fart, som om det var en hardback actionfilm. Høyre bruker mer dialog for å forklare handlinger til de seerne, mens venstre bruker mer visuell storytelling, gjennom blikk og gester. Høyre bruker flere nærbilder for å understreke faren, i tillegg til en masse kutt. Venstre derimot bruker bare ett nærbilde for ett viktig øyeblikk. Nolans film inneholder 30 ekstra sekunder med Pacino som går rundt i en tåkete skogen. Spenningen i scenen blir melket så lenge som den kan opprettholdes. Etter begge to har fyrt av mot det de tror er en mistenkte, så opptil Skarsgård seg kaldt og tålmodig, mens Pacino er nervøs og hektisk. Til høyre så blir skuddofferets identitet avdekket mye tidligere. Dette kan forklare Pacino som er forskrekkende tilstand. Dette gir også mer tid for skuespillerne til å spille ut et scenen. Til venstre holder kameraet lenge på karakteren for å understreke dødens brutalitet. Til høyre klipper de hippie mellom karakterene for å understreke hjertens panikk.